Hvis vi starter med digitalisering, så handler det om å gjøre ting mer standardisert, mer effektivt, rett og slett mer smartere. Tar vi innovasjonsarbeidet, så handler det om å skape bedre løsninger, bedre produkter. Begge deler vil bidra til en mer produktiv næring. Et eksempel jo noe vi har blitt veldig kjent med den senere tiden, og det jo Microsoft Teams som en digital samhandlingsplattform. Og mange har nok sett potensialet i det i forhold til å bli mer produktive. Det andre som jeg vil trekke fram rett og slett Nob. Jeg mener at det store forbedringspotensialet innen produktivitet ligger innenfor samhandling og samspill. Mange bedrifter har enkeltvis investert, gjort tiltak og blitt mer produktive, men der vi kan bli mye bedre og har et potensiale i samspillet mellom bedriftene som sammen skal oppnå et resultat sammen. Når det gjelder bærekraft så har også mange initiativ blitt tatt de senere årene. Hos bedriftene, men gjennom samspill, gjennom å finne løsninger sammen, så tror jeg vi kommer til å løfte oss enda mer i forhold til å skape mer bærekraftig bygg og anlegg. Et uforløst samspillspotensiale tror jeg vi alle sammen har. Og derfor synes jeg også tema for det norske byggemøtet nå veldig aktuelt og veldig spennende. Det gjør at vi samles om noe som viktig. Det gjør at vi får informasjon, vi får inspirasjon, og vi skaper en felles agenda. Ja, det som jeg har lagt merke til i næringen i det siste som fortjener oppmerksomhet, det felles initiativet som tatt for å sette bærekraft øverst på agendaen. Spesielt gjennom bygg, anlegg og eiendomsbransjens felles sammen 2020-satsing. Jeg tror at innovasjon, bruk av ny teknologi, digitalisering kommer til å bety mye for byggenæringen fremover. Jeg tror at når vi også setter bærekraft som felles mål for det arbeidet, vi får til et godt samarbeid. Jeg tror rett og slett vi kommer til å lage bedre bygg, men ikke minst, vi kommer til å bli også mer attraktive i rekrutteringssammenheng overfor ungdom, og det kommer til å bety mye i forhold til vår felles kompetanse. Jeg har egentlig lagt merke til mange som har gjort seg bemerket innenfor bærekraft, innovasjon, produktivitet. Mye spennende som pågår i næringen. Det som jeg også legger merke til det felles initiativet som tas for å sette dette på øverst på agendaen. Og så synes jeg nå initiativet til Bygg Reis Deg i forhold til å skape en møteplass med det i sentrum veldig viktig. Et veldig spennende spørsmål. En drømmeforside for meg i de største mediene ville være Norge bygger verdens mest miljøvennlige bygg. Norsk ungdom strømmer til byggenæringen. Og så ville jeg gjerne hatt et bilde av Nora, 25 år, som sier det kjempespennende å være med og bygge fremtidens bærekraftige samfunn. Jeg tar utfordringen. Ikke helt enkelt, men jeg tror det fortsatt kommer til å være god etterspørsel etter brukte boliger. Estimatet 3%. Jeg optimist, så jeg tror at vi kommer til å ha en vekst i BNP-indeksen og at vi har en indeks på 97. Det norske byggemøtet 13. oktober har en virkelig spennende agenda. Det setter innovasjon, produktivitet, digitalisering for en mer bærekraftig byggenæring på agendaen. Veldig aktuelt tema, et tema som samler oss alle sammen. Jeg håper vi møtes der.
Mapei har hovedkontor i Milano, og det jo det området som mest berørt av korona og smittespredningen I Italia. Vi har veldig medfølelse med våre italienske kollegaer. De har nærmest vært nedstengt på en mye alvorligere måte enn det vi har. Ingen kunne gå ut av leilighetene sine, mer enn en halvtime om gangen. En og en barn har vært innestengt I lang tid. Og mange berørt gjennom familier og andre relasjoner. Vi innførte tiltak I forhold å forhindre smittespredningen og at det skulle være risiko for at noen av våre medarbeidere skulle bli smittet på jobb. Og vi innførte tiltak I forhold til å sikre leveranser til våre kunder gjennom en partnerskapstankegang, hvor vi også ønsket å være veldig nær våre kunder I den perioden som har vært. Og I den sammenheng så var vi jo veldig spent på og usikre på hvordan kom det til å gå med råvareleveranser, transport. Vi henter inn råvarer fra hele Europa, fra hele verden. Heldigvis har det gått bra. Og vi har kunnet levert I henhold til ordre gjennom hele perioden. Og det tredje elementet som vi har vært veldig opptatt av, det har jo vært å ta vare på bedriften. Og i den formidlelsen så dukket det opp en stor utfordring. Nærmest over natta, når oljeprisen gikk ned så kraftig som den gjorde, og den norske krona svekka seg. Vi fikk en betydelig prisøkning på råvarer, som har vært en kjempeutfordring, og det fortsatt. Vi innen bygg og anlegg har jo vært forskånet fra de aller kraftigste markedseffektene. Effekter har det vært, spesielt i mars-april, og så ser vi jo etter hvert av hjulene kommet I gang. Og så vil det være bransjemessige og segmentmessige variasjoner. Men vi ligger vel stort sett fortsatt på det nivå vi gjorde I fjor, og det vi fornøyd med. Det som spesielt I en sånn situasjon jo at ting forandrer seg så raskt at du nærmest over natta må ta kraftfulle tiltak og innrette deg mot en situasjon som helt annerledes enn dagen før. Og hva det betyr for ledelse, initiativ og det å engasjere seg. Men ikke bare som leder, det som veldig viktig jo å engasjere hele ledelsen, alle med lederfunksjoner I bedriften. Og nå I det veldig spesielle tilfellet her, hvor så mange har vært på hjemmekontor, så jo det både å lede I forhold til de utfordringene som har vært, men også det å kunne være der for alle de som har fått en usikker hverdag, som sitter hjemme under kanskje ikke optimale forhold, og både kunne gi informasjon og kunne gjøre at du skal kunne levere til kunder som du skal. Jeg har tatt på meg det ansvaret å lede Bygg Reistad fordi at jeg mener at Bygg Reistad og de møteplassene Bygg Reistad arrangerer for næringen veldig viktig. Det viktig for samspillet, det viktig som møteplass, det viktig for at vi skal bli kjent med hverandre, det viktig for tillitsnivået i bransjen, det viktig for å jobbe mot felles mål. Det veldig spennende spørsmål, for det jo åpenbare forskjeller mellom Norge og Italia. Det åpenbare forskjeller mellom Milano og Sagstua. Så når Mapei ble eier av gamle Rescon I 1999, så tok det en viss tid å bli kjent med hverandre. For adferdsmønstrene våre, kulturen forskjellig. Et lite eksempel for eksempel I mange sammenhenger når en odøling blir presset, så vil den gjerne sette seg litt tilbake og tenke seg om og komme med et svar. En italiener, han fyker gjerne opp med armer og bein for å svare på og på en måte håndtere utfordringen. Derfor så leste italienerne oss feil til å begynne med. De tok også litt passive og ikke engasjerte, mens det vi egentlig gjorde var å sette oss ned og tenke oss om for å komme tilbake med et godt svar. Bare et lite eksempel.